Han hade vi pyntat med spada och björkegreiner. Och på över portalen där stod det invik ölden 1924 till 1936. Du vet att den har långt för hela vägen, herran. Det gjorde 600 000 kronor la nu för vägen. Det en utrolig stolt ordfører som står her i dag. Fylkesordfører, Statens Vegvesen, kjære alle sammen. Vei, det gøy, folkens! Vi har sett fram til denne dagen lenge, og jeg har vært så heldig å følge prosjektet fra første salve. Og det imponerende å se hvordan ny veibygging og teknologi skaper raske og gode prosjekter til fordel for samfunnet og for oss som trenger veien for å fungere i hverdagen. Jeg utrolig stolt over å få lov til å stå her i dag, og ønsker dere alle til lykke med en ny og moderne vei. Som ordfører er jeg opptatt av at innbyggerne i Stryn har sikre og gode veier å ferdes på. Vi er en stor kommune i utstrekning, og skal innbyggerne få ta del i de tilbud og tjenester vi leverer, er veien avgjørende for å kunne nettopp ta del i all aktivitet. Jeg er også opptatt av at vei binder sammen, bedre kommunikasjon, gir oss større handlingsrom. For oss i Indre Nordfjord er fylkesvei 60 livsnerven til en del fylkeskommunale og statlige tilbud og tjenester. Både i Leikanger og i Førde. Men med den veistandarden
som har vært, har det ikke vært enkelt å forholde seg til dette. Godstransport sør-nord med kobling til Riksvei 15. Personelltransport og syketransport, som i mange tilfeller er en utfordrende øvelse i det å få pasienter trygt til sentralsykehuset i Førde. I dag skal vi være utrolig glad for at Vannbergstunnelen er på plass med god veistandard i begge ender av tunnelen. Jeg vil takke fylkeskommunen for at veien ble gitt høyeste prioritet, og at dere har valgt å satse på fylkesvei 60, og ikke minst har vilje til å ferdigstille prosjektet. Thank you.